en liten utfordring til panelet her på et par ting fra produktivitetskommisjonens rapport, som noen av dere har vært inne på allerede. Det ene offentlig innkjøp og bruk av, som Shaza Drana var inne på, små og mellomstore bedrifter eller andre løsninger inn. Hvordan det var beskrevet i produktivitetskommisjonen åpenbart at der var det noen forslag til løsninger. Det kan kanskje Marianne kommentere noe nærmere. Dessuten så var det også snakk om ulike organer for samordning totalt på mer toppnivå. Og der var det også i kommisjonen nevnt eksempler fra andre land, og det var også noe av innledningen her, at det noen som var presset til å gjøre mer av digitalisering i offentlig sektor etter finanskrisen, og da spørsmålet, det noen gode eksempler som vi bør lære av, ikke bare i landet vårt, men utenfor landet. Så jeg foreslår at Marianne begynner på den utfordringen. Dere andre kan også kommentere hverandre hvis dere har noen ting dere vil si til de innleggene som har vært, og mens de gjør det, så det åpent for dere til å tegne dere. Vær så god, Marianne. Jeg sitter, ja. Du kan få lov å sitte og snakke. Jeg tar tak i den offentlige innkjøp. Veldig kort kommentere på den. Altså, det over 400 milliarder kroner som brukes i offentlig innkjøp, hvor man da bruker private leverandører. For det første så det offentlige anskaffelsesregelverket alt for dyrt. Det en figur i produktivitetskommisjonens rapport. Vi ligger nest øverst i kostnader vi bruker i forbindelse med selve anskaffelsesprosessene. Her må det gjøres noe. Så må man slutte å overbelaste denne typen regler med alle mulige sidehensyn, miljø og alle mulige ting og tang, det må løses på andre måter, ikke i anskaffelsesregelverket. Så det der med å prøve å nå få innovative løsninger sammen med leverandører. Altså, vi helt avhengig i offentlig sektor av å plukke innovative løsninger fra privat sektor. Vi sitter jo ikke og lager disse tingene i offentlig sektor. Så dette samspillet med leverandører helt kritisk for å få til innovasjon på digitalisering. Og der tar vi også til ordet for, ikke sant, i mye større grad å være brukerorientert i bestillingene, i stedet for å spesifisere detaljert hva man skal levere. Så det å få den overgangen der uten at man på en måte blir i lomma på leverandørene, og der ligger det jo en litt vanskelig balansegang når man mer inngår for eksempel strategiske samarbeid med leverandører, så kan det ligge en fare der. Men likevel så det den veien man må gå. Vi har et behov, hjelp oss å løse det. Det på en måte den tankegangen som vi må inn i når det gjelder å agere med offentlige private leverandører. Så jeg bare har lyst til å peke på en ting til. Når jeg tar til ordet for at vi må tørre å ta ut gevinstene ved digitalisering, og da også å ta ned bemanning der det digitale kan overta, så tar jeg ikke til ordet for at vi skal ha økt arbeidsløshet i offentlig sektor. Det altså ikke snakk om at offentlig sektor skal komme til å bruke mindre penger. Poenget å få frigjort arbeidskraft fra der den kan frigjøres til det som vi trenger den til. Aldringen av befolkningen kommer til å slå nå inn i årene fremover. Vi kommer til å tenke alle de hender og hodene som kan finnes. Og derfor så sier jeg også en ting. Velferdsteknologi. Det også noen beregninger i kommisjonen på hvor stor effekt dette med bruk av roboter og velferdsteknologi faktisk kan ha. Og mitt mantra vi må ha inn de kalde hendene, robotene, for å få mer varme hender i eldreomsorgen. Og den tankegangen må nå gjennomsyre, for ellers så kommer ikke vi til å klare, da kommer de eldre til å ta mer og mer og mer av ressursinnsatsen i dette samfunnet, og utfordre fordelingsproblematikken i vårt samfunn på en sånn måte som vi aldri har kjent til. Så kalde hender for å få mer varme hender. Roboten inn. Roboten inn. Morten? Ta tak i det siste. Jeg tror det en åpenbar enighet i panelet om at behovet for fellesfinansierte tjenester kommer til å øke. I mitt innlegg så pekte jeg på behovet for nettopp for å kunne håndtere den veksten i behov for å levere velferd, så pekte jeg på at det nødvendig å ta ut gevinstene som følger av digitalisering av arbeidsprosesser, slik at du nettopp får flyttet arbeidskraft til dit behovet størst. Og der hevder jeg fortsatt at offentlig sektor har vist mindre evne, eller jeg tror jeg drister meg til å si liten evne til å ta ut de ressursene som kommer som et resultat av at du jobber smartere ved bruk av teknologi. Nå vi kommet til et punkt hvor du ikke kan unngå det. Så skal jeg forsøke også å svare opp dette med, altså, jeg tror ikke det innkjøpsregelverket det i utgangspunktet noe feil med.
Men det er håndteringen og bruken og holdningene til bruken av innkjøpsregelverket. Det kan godt hende vi være riktig å gjøre noen justeringer. Men det er mer si, at det blir opplevd som en unødvendig tvangstrøye. Marianne og produktivitetskommisjonen peker på viktigheten av en samhandling mellom offentlig sektor og en konkurranseutsatt og i parentes gitt innovativ privat næring. Men jeg tror nok hvis du flytter deg inn på privat sektors side, så er det en opplevelse av faktisk en større grad av insourcing og egenutvikling nå enn det var. Det går altså sett, det er ikke sikkert det er riktig, men sett fra privat sektor så går det i feil retning. Og det er klart at bygger du opp store teknologienheter internt i offentlig sektor som ikke er utsatt for en reell konkurranse, så bygger du sannsynligvis enheter som over tid vil være mindre innovative og nyskapende og effektive enn om du bruker markedet. Så tror jeg samtidig også at det ikke er noe, det er ikke noe konflikt mellom Sajads utgangspunkt om å bruke store teknologiinvesteringer i offentlig sektor til å bygge en sterkere kunnskapsindustri i Norge, samtidig som du tar i bruk den sterke kraften som ligger i noen av de store globale selskapene. Jeg tror vi må stikke fingrene i jorda og erkjenne at vi er et land med 5 millioner eller 5,5 millioner mennesker, et begrenset marked. Vi er faktisk i en situasjon hvor vi skal forsøke å gjøre oss attraktive for noen av de aller viktigste driverne av teknologiløsninger i verden. Det gjør vi ikke ved å låse oss inne, det gjør vi faktisk ved å åpne oss og invitere til partnerskap. Og det finnes noen sånne grunnlagsinvesteringer i den IT-infrastrukturen som skal bidra til en effektiv digitalisering av offentlig sektor, som det ikke er veldig mange i verden som kan være med å løfte opp. Det forhindrer ikke små gründer IT-selskaper eller allerede etablert lønnsom IKT-industri i Norge til å være med å utvikle seg i den kalde symbiosen. Men det må starte med at det offentlige og særlig staten åpner seg i stedet for å lukke seg inne, slik det er ganske sterke tendenser til i dag. Shazad? Jeg tar resten av halvtimen. Jeg glemte å si også at hvis det er noen bak som vil stille spørsmål, så må du bare gi meg et tegn. Først så er mikken på? Ja. Ja. Først så vil jeg bare starte med å kommentere det Marianne sa. Jeg vil bare minne Marianne på at ifølge arbeidsmiljøloven, endring av arbeidsinstruks er strengt tatt tolket som en oppsigelse. La oss ikke glemme det. Jeg tror vi må kalle en spar for spar. Vi kan gjerne kalle det for reallokering, vi kan forflytting av arbeidskraft, kapasitet, alle flotte fine ord på det, men effekten er at de menneskene gjør ikke det samme som de har gjort tidligere. Det er i den realiteten som er nødt til å være veldig klar og pinpointe i forhold til hva vi ønsker å oppnå i forhold til å prøve å tenke på en annen måte. Arild var litt inne på prosjektene som Oslo kommune holder på med. Jeg kan i hvert fall minne Arild på at det er minst 3 prosjekter i Oslo kommune som holder på med nøyaktig det samme. Minst. Du kan få lista etterpå, Arild. Og det er jo det som er essensen. Det er at en jobber fortsatt i siloer. Det en gjør med digitalisering, og som en har gjort med digitalisering i alt for stor grad, er at en bare har sementert eksisterende måter med tunge teknologiinvesteringer. Jeg tror vi er nødt til å spørre oss i disse prosessene. Kan vi jobbe på en annen måte? Kan vi endre arbeidsprosessene? Og kan vi dra ut den reelle effekten på de tingene der? Og så vil jeg litt tilbake igjen til det Morten nevnte. Vet du hva? Det hadde vært en drøm for meg i Microsoft-systemet å løfte norske software-selskaper som hadde funnet en nisje opp mot offentlig sektor. Og gitt dem en skaleringsmulighet worldwide og sagt, vet du hva? Se her, folkens. Dette her er norsk IT-næring som løser og forbedrer, effektiviserer offentlig sektor
Fordi at det er så mange andre land som trenger hjelp nettopp til det samme, som Norge kan være med gjennom sin investering og bygge det økosystemet. Og det økosystemet, ikke bare Microsoft, du kan ha IBM, du kan ha Google, du kan ha andre selskaper som jeg tror er villige til å løfte dette her. Nå har vi en kjempemulighet, eller sorry, jeg skal være presis, vi har hatt denne muligheten siden 1994, og jeg frykter vi blir sittende og diskuterer dette om 2 år, 5 år, 10 år. Takk, det har også vært møter her om innovasjon, og da har også det offentlige kommet opp som ofte den første kunden for små selskaper i andre land enn i Norge. Sånn er det ikke i Norge, og det er jo da et eksempel på en lærdom, kanskje. Er det noe du sa dere brukte private? Du kan jo få lov å... Jeg kan si litt mer om det, så ta den lille inviten. Ta gjerne den lista etterpå. Fordi det er fint. Men poenget det er at det som alle som også da griper fatt og strammer til og samordning, sånn som jeg opplever at vi alle i panelet snakker om, de møter de samme motstanden, enten man er i stat eller kommune, for det er noen som har så gode ideer som de mener de skal kjøre. Så vi bruker en god del tid på å taue inn ulike sånne elementer. Men det som er litt forskjell fra oss til staten, det er faktisk at noen har myndighet til å gjøre det og kan slå ned. Så vil jeg ta det der med leverandørbiten. Skal jeg lage et bilde? Jeg tipper at mange i forsamlingen har slektninger som kanskje er avhengig av medisiner, altså eldre slektninger. Der finnes det jo sånne elektroniske pilledispensere. De pilledispenserne må jo også og kan fortelle om du har tatt medisinen din. Det er et digitalt verktøy i disse som gjør at de kan sende digitale signaler til en sentral. Det vi hører fra leverandørene, når vi snakker med dem, for dette er små og store leverandører på denne type komponenter, det er at Arild, Robert Steen, dere er nødt til å sørge for at man ser dette inn i en sånn tjenesteleveranse. Fordi at hvis du bare ser på sånne enkeltkomponenter og plasserer det ut hos folk, ja, så får du noe effekt, men du går glipp av de store gevinstene. Du må sette dette i system. Du må lage et type responssenter som også sitter der, tar imot informasjonen. De som sitter der må ha tilgang til de systemene som har informasjon om hva er behovet til denne personen, hva feiler det denne personen. Altså, du er nødt til å se hele tjenesten i sammenheng. Da får man virkelig, sitter min sidemann også, behov for samarbeid med bransjen. For her må man også se på hva kan bransjen da bidra med i forhold til å se på hvordan setter du sammen ulike produkter fra ulike selskaper i noe som sett fra vår side er en komplett tjeneste. Det er litt sånne ting vi møter, vi som der er ute i margen, og skal prøve å få til noe. Shasa, har du en kommentar? Ja, jeg pleier å si det at god digitalisering vil utfordre det offentlige regelverket. God digitalisering betyr også det at det offentlige sektor er nødde til å finne sin plass i en verdikjede. I dag er offentlig sektor helt fra produksjon, distribusjon helt ut til innbyggeren. Ved å gå gjennom den prosessen med å finne hvor er vår plass i denne verdikjeden, så lager du nye verdikjeder som skaper økosystemet. Der jeg som innbygger har en større bestemmelsemyndighet til å bestemme hva samspill jeg kan gjøre som ikke du kan gjøre. Det instrumentet, det systematiseringsrammeverket, er ikke på plass, Arild. Ja, liten kommentar. Det er jo det jeg også etterlyser. Vi ser dette her hele tiden, og det går rett inn på alt fra anskaffelse til tenkning. Du er nødt til å se denne tingen. Og så går det på at jeg mener at vi på ingen måte skal si at det er akkurat sånn teknologi eller sånn teknologi. Vi skal være veldig gode på å ta med oss behovet. Med involvering av brukerne så skal vi være verdensmestre på å si noe om behov. Det er da vi kan også gi det største trøkket på markedet, og da vi kan være med å få fram gode løsninger. Jeg har et godt eksempel som jeg mener har fungert utrolig bra, og som kan være gjenstand for kopiering. Innenfor myndighet er det, eller mellom myndighet er det lov å kopiere, det har jeg hørt. Og det er Singapore. Singapore har systematisert. De har til og med en minister som heter, titlen hans er Minister in Change for Smarter Nation. Den ministerens oppgave er å tilrettelegge offentlig sektors behov i Singapore på en sånn måte at internasjonale tech-head, som man kaller det for, kommer til Singapore, bygger systemene opp mot offentlig sektors behov,
og han gir dem mulighet for et internasjonalt marked. Takk. Jeg skal ta og slippe til et spørsmål her, men først tenkte jeg å utfordre deg, Marianne, på hva som egentlig har skjedd i Lånekassen, fordi det ble trukket fram som et godt eksempel. Og så sier du at vi må få inn teknologi i offentlig sektor, men vi skal ikke si opp folk, men noe av poenget er at det må jo til. Altså enten så klarer du å dekke enda flere tjenester med de samme menneskene og bedre teknologi, eller så klarer du og må du redusere for å ta ut effektivitetsgevinster og kanskje også i tillegg få bedre tjenester. Men hva gjorde dere konkret i Lånekassen? Hvordan du sa at dere hadde brukt budsjettene deres, men at dere også hadde måttet bidra underveis, eller var det en annen som sa at det var sånn det hadde foregått? Ja, jeg mener jo at den moderniseringen som er gjennomført, som jeg vil kalle kanskje lånekassemodellen, er noe til å tenke gjennom om kan kopieres. For den inkorporerte også dette med denne gevinstrealiseringen som også Morten var litt innom. IKT-investeringen i Lånekassa koster 815 millioner. Det er en av de største IKT-investeringene som er gjort i offentlig sektor i de senere år, spesielt sett i lys av at det bare jobber 300 medarbeidere i Lånekassa. Så det er en gigantisk investering. Vi hadde et egenfinansieringskrav på 40% inn i den investeringen. Og det betydde at vi, før vi fikk tak i de store pengene til den store IKT-investeringen, så måtte det gjøres en masse små tiltak. Vi måtte øve oss på endring og modnes. Det var da vi gikk opp med denne postkassa, det var da vi begynte å se på hvordan vi kunne bruke sosiale medier for å ha dialog med kundene våre. Vi gjorde en masse sånne små og mellomstore ting, og dermed klarte vi å få frigjøre ressurser til å gå inn og gjøre den store investeringen. Etter at investeringen er gjennomført, så har vi 20% lavere driftskostnader. Poenget var at departementet stilte krav. Vi skal ha de målene, dere må finansiere dette, og det ble kuttet budsjetter på en måte i tråd med den forpliktelsen. Og dette er da levert på kvalitet og på kost. Og det er sånn man må jobbe, og man må også få et trykk på å trene seg på endring før man går inn i de store tingene. Men jeg har også bare lyst til å komme litt også tilbake til, altså hør her folkens, 428 kommuner, det er kanskje litt færre nå, jeg vet ikke, Arild. Nei, det er omtrent sammen. Ja, ok. Og så har vi ca. 240 statlige etater. Tenk dere dette summen av enheter som går mot leverandørmarkedet. Så jeg vil jo si leverandørene, de kan jo smile her fra banken med å få så mange som spør etter det samme. Så også i det perspektivet der, så tenker jeg at den ideen som også er kommet opp her, å prøve å få til noe som kan løfte dette i et større fellesskap, i et samspill med leverandører, det er klart det er den veien vi må gå videre. Før jeg slipper til dere, så vil jeg si, hva gjør dere nå i Lånekassen da? Hva er målet videre? Målet videre er selvfølgelig å gå videre på denne digitaliseringen. Og det er klart at det tunge taket vi nå, akkurat nå har startet, er jo rett og slett å satt i gang og se på den regionale organiseringen vår. Det er selvfølgelig beintøft. Vi har altså 6 steder hvor vi driver vår virksomhet, og nå har vi satt i gang en utredning for å se på det. Det er tunge tak, men helt nødvendig, for vi ser at det manuelle arbeidet skal ned, og vi skal fortsette å bli mer og mer digital og automatisert. Snart er det 3 ansatte i Lånekassen. Vi har over 1 million kunder. Det er sikkert mange her i salen, er det ikke? Men de er fornøyde, har jeg hørt. Morten? Jo, men, altså, vet du, vi kan jo ikke la være å... Altså, omstilling gjør vondt. Og vi kan ikke la være å snakke om den virkeligheten vi går inn i. Og jeg er tilbake igjen til innledningen. Produktivitetskommisjonen peker på de store utfordringene vi står overfor. Hvis vi ikke mestrer å ha en betydelig produktivitetsvekst i offentlig sektor, så skyver du en regning over på det som er grunnlaget for, altså den virksomheten som er grunnlaget for velferden vår. Og derfor må vi jo tørre å snakke om hva denne digitaliseringen representerer av muligheter til faktisk å, altså brutalt sagt, ta ut årsverk. Når kunder gjør mer selv, når du digitaliserer verdikjeder, når du etter hvert tar i bruk, også i offentlig sektor, det som heter kognitiv teknologi, selvlærende datamaskiner, som i større grad også ikke bare kommer til å digitalisere arbeidsprosessene, men også kommer til å være med å digitalisere beslutningsprosessene, så er jo ikke den kalde robotiseringen noe som rammer det private næringslivet alene. Det er en del, det kommer til også å utløse en betydelig omstilling og annerledes arbeidsform i offentlig sektor, som har en produktivitetsgevinstmulighet, og den må brukes. Det er den beste garantien for å trygge velferdssamfunnet.
Og det må vi tørre å snakke om. Da får du en kort kommentar før vi tar første spørsmål, og så venter dere litt Hanne Tale etterpå. Skal vi se Marianne tilbake til... Men vi må holde fast på mulighetsbildet i det at digitalisering den skaper nye jobber og frigjør ressurser til det vi kommer til å trenge inn i fremtiden. Og da er det noen grunnleggende ting i den norske modellen som er ganske viktig at vi får til dette, som går på at vi har et partssamarbeid som sikrer lav arbeidsløshet. Folk har en jobbtrygghet, selv om de ikke har en trygghet til at de skal gjøre akkurat det de gjorde i går. Sånne faktorer, og det at vi har universelle ordninger som gjør at ikke livene raser sammen for folk fordi de skal inn i en omstilling. Disse faktorene her er også kritisk viktige for å klare å holde denne dynamikken i vårt samfunn. Og at vi har en jevn inntektsfordeling som gjør at når vi er med på omstilling, så tar alle del i gevinstene. Det er ikke noen få på toppen som stikker av med de gevinstene. Hele norske folket er med på å ta de gevinstene, og det er sånne grunnstrukturer og grunntrekk som selvfølgelig også blir utfordret i en omstillingsprosess og i en situasjon også med flere flyktninger og denne typen saker. Men det å klare å prøve nå å bevare grunntrekken i denne modellen er også en sånn overbygning som gjør at vi skal kunne klare å stå gjennom dette. Takk, skal vi se. Da var det et spørsmål her. Skal vi se, du får en mikrofon. Takk for det. Jeg heter Erik Kollerøy og jobber til daglig som direktør for næringspolitikk i Bedriftsforbundet. Dere var inne på dette med å ta ut realiseringsgevinster. Og Lånekassen er et eksempel som egentlig er forbilledlig til for mange andre deler av offentlig sektor. Jeg har et spørsmål konkret til Morten, som jo har lang erfaring innenfor dette med IKT og har vært minister. Jeg husker under din tid at dere fikk en sånn fullmakt til å avkreve resultater i Moderniseringsdepartementet fra de andre departementene også på dette med å ta ut realiseringsgevinster. Men har du noen refleksjoner på hvilke sektorer offentlige, altså du snakket med dette med det vertikale versus horisontale på å ta ut gevinster og samarbeid. Hva er årsaken til at for eksempel Marianne og hennes bit i offentlig sektor lykkes, og at andre fortsatt virker som de lar humla suse litt? Fordi det kan virke som at en del av de realiseringsgevinstene som tas ut bare brukes til å opprettholde kostnadsnivået innenfor for sektoren, og at gevinsten ikke kommer brukerne, oss innbyggerne, til gode, og næringslivet for så vidt, i form av bedre tjenester. Helt på tampen vil det være en idé å la Riksrevisjonen også, refererer det som har blitt sagt her om komplisert kravspekk og så videre, ha en egen enhet som vurderer om de definerte behovene i offentlig sektor er så spesielle som man ofte sier de skal være. Bruker vi nok hyllevare? Skal vi se der, ja. Da var det Morten som først fikk en utfordring, og så kan dere andre kommentere litt. Du stiller jo egentlig det spørsmålet som var grunnlag for alle innledningene. Hvorfor vi ikke lykkes. Det er jo noen sammenhenger her. Vi har vært inne på Lånekassen, som har hatt en modell som jeg tror sånn logisk sett er veldig sunn. I stedet for å gå til statsråden som går til Stortinget og får finansiert en betydelig IKT-investering med løft om at bare får vi gjennomført det, så kommer vi til å ta ut gevinster. Og får vi ikke de pengene, så gjør vi ikke den investeringen. Så valgte du altså en modell hvor du underveis i gjennomføringen tok ut gevinster som var med på å finansiere investeringen. Det knytter produktivitetsvekst, gevinstuttak, verdi av digitalisering inn i bruken av penger. Det tror jeg er med på å stimulere resultater. Den type finansieringstankegang tror jeg det hadde vært bra å få gjennomført mer av i offentlig sektor. Og så er jeg tilbake til det første punktet mitt. Og det er at du må ha en politisk ledelse og en toppledelse i de etatene som har tilstrekkelig interesse, innsikt og forståelse til at resultat- og gevinstrealiseringen følges opp.
at du ikke bare gjør et vedtak om å investere, og så har tillit til at den blir gjennomført i tråd med, men at du faktisk fra toppledelsen i vertikalen, og da snakker vi statsråd og departementsledelse og etatsledelse, direktoratsledelse, følger opp og faktisk sjekker ut at de tingene som ble lovet skulle være gevinsten av investeringen, faktisk realiseres. Shazad? Jeg har bare lyst til å supplere. Jeg tror vi mangler et grunnleggende tankesett med å tenke på følgende måte. I 1994 så hadde vi x antall innbyggere i Norge, og vi hadde i ansatte i offentlig sektor. I 1994 så kunne man tenkt at okay, hvordan kan vi bli 5 millioner innbyggere uten at offentlig sektor skalerer i takt i en eller annen faktorforhold? Og nå bør vi sitte og tenke på i 2016, hvordan kan Norges befolkning bli 10 millioner innbyggere uten at veksten i offentlig sektor er tilsvarende? Hvordan kan vi klare å designe offentlig sektor som skalerer uten at faktorforholdet er koblet tett i forhold til dagens faktor? Det mindsetet, den måten å jobbe på, den måten å strukturere på, den måten å bruke teknologi på, som et hvert annet selskap ville tenkt, nå har jeg 10 markeder, jeg skal ha 40 markeder til, og jeg skal ikke vokse nevneverdig antall ansatte. Og det betyr ikke dårligere kvalitet på tjeneste. Det betyr ikke færre hender, varme hender, men det betyr å tenke grunnleggende på en annen måte hvordan helse, skole, velferd, alt i offentlig sektor drives med. Og for å være helt ærlig med dere, folkens, det er ikke noe komplisert materie offentlig tjeneste klarer å produsere av tjeneste. Det er ikke det. Skal vi se, Aril, hadde du en liten kommentar? Ja, ja, det er fordi at, i hvert fall får jeg snakke på kommunesektoren da, igjen, fordi alle kommuner, vi inklusive, vi har ikke noe sreptask krukke i forhold til penger. Så vi har aldri kunnet kompensere i takt med befolkningsutviklingen. Vi har hele tiden vært nødt til å lete etter hvordan kan vi utnytte ressursene bedre. Når vi ser inn i fremtiden, så er jeg helt sikker på at det trøkket på oss i forhold til det kommer til å bli enda større. Da må vi ha fokus på å realisere gevinster av det vi gjør. Så jeg er helt enig med Morten. Det trøkket i forhold til å realisere gevinster, det må jo også komme fra toppledelsen. Og så meg vil det bety byrådene, med byrådslederne i spissen, og kommunaldirektøren, for da er vi på tilsvarende nivå som Morten sa på staten. Og da lager vi mekanismer som synliggjør dette vi. Vi viser fram til politikerne. Hvor gode har vi vært på å realisere effekter? Du må ha et veldig synlig, du må ha et følt trøkk og en realitet på at dette er faktisk noe både en politisk administrativ ledelse vil, og så må man ha den kompetansen som jeg hører vi alle snakker om, som ledelse, og ikke minst også når vi kommer til det administrative, på å forstå hvordan teknologi kan brukes for å effektivisere og øke kvalitet. Takk. Skal vi se, Marianne, da har du en kort kommentar, og så er det et spørsmål bak der, etterpå du kan komme bare hit, så får du mikrofonen. Kort kommentar. Jeg ble så fryktelig trigget av ordet hyllevare som kom herfra. Og bare en liten kommentar. Nå er vi toppledere. Vi er sendt på digitaliseringskurs. Vi skal da få den digitale forståelsen, og det er veldig bra, og det er viktig. Men det er altså en annen faggruppe som også må på digitaliseringskurs, og det er jurister. Fordi når du sier navnet hyllevare, så skal du vite det at hyllevare som må tilpasses til alle de spesielle tingene i offentlig sektor, det blir dyrt altså. Det blir kjempedyrt. Og som også gjorde at lånekassa faktisk har skreddersøm, fordi vi har et regelverk som ikke var mulig å få til med hyllevare, for det vil bli for dyrt. Og det som jeg bare har lyst til å si det, at hvis vi skal digitalisere, så må vi få jurister også til å tenke digitalt. Fordi digitalisering har også med regelverksutvikling å gjøre. I veldig, veldig stor grad så kan det hentes ut gevinster hvis vi klarte å få på plass et tenkesett med litt grovere regler, som ikke er bare på at alt skal være såkalt tilsynelatende millimeter rettferdig, og som så gjør at regelverket blir så komplisert at de gruppene som trenger det mest, som kanskje ikke er så ressurssterk, ikke klarer å orientere seg i det regelverket offentlig sektor har. Så den tanken om millimeterrettferdighet fører til en backlash som både hindrer digitalisering og som gjør at de som trenger det mest ikke klarer å orientere seg. Så det, vi må ha juristene på skolebenken like mye som topplederne, og de må lære seg å tenke digitalt.
Mange som på skolebenken her, skal vi se. Da tar vi et spørsmål hos deg, og så når det spørsmålet stilt, så vil dere få anledning til noen sluttkommentarer også, så vær så god. Mitt navn Lars Monrad Krohn. Mitt spørsmål til panelet følgende. Snakk inn i mikrofonen. Ja. Noen av disse problemene vi har i Norge som kan løses med digitalisering, de felles med andre land. Og dette med velferdsteknologi og eldrebølgen har vi jo absolutt i felles med både Japan og Sør-Korea og andre. Og så mitt spørsmål til panelet, mens på den andre siden så har jo Lånekassene kanskje en internasjonal perspektiv, spesiell organisasjon. Men når det gjelder velferdsteknologi, i hvilken stor grad mener panelet vi bør utvikle løsninger i Norge selv, kontra importere og ha mer kontakt med hva finnes i utlandet. Takk. Vi kan også snu det på hodet og si er det noe vi så gode på at vi kunne eksportert det. Men da tenkte jeg vi skal begynne med Arild, og så går vi nedover, og så kan dere få kommentere spørsmålet og gi en liten sluttreplikk også. Vær så god, Arild. Ja, jeg mener at det mye å lære av å se ut, også utover landegrensene og være på velferdsteknologi. Vi har fått mye impulser i Oslo ved og har gått samarbeid med danske kommuner. Vi har vært i Nederland og ser at en del av de løsningene de har der, ja, de kan vi bruke sånn uten videre, samtidig som vi ser at vi også har noe av det samme utviklingsbehovet. Så ja, som helt åpenbart, så må man også se utover landegrensene. Ja, Shazad. Veldig godt spørsmål av Lars Monrad Krohn. Jeg skal jo, altså det, selv om jeg kan være litt krass i forhold til alt det som ikke funker, for jeg mener det er jo det vi skal debattere og diskutere, så er det selvfølgelig noen som fungerer. Et godt eksempel på noe som fungerer, og som Norge fortsatt er unik på i internasjonal sammenheng, så er det nasjonale register. Det er vi helt unike på det. Microsoft holder på å åpne døra og nå får alt inn. Altinn har fått en henvendelse fra Mexico, der de ser for seg et joint venture mellom meksikanske myndigheter og i forhold til Brønnøysundregistrene. Men det interessante er at det Norge har holdt på å investere skattekilder i Norge, er jo disse nasjonale registrene, disse nasjonale databasene, som kan fungere i et nordisk perspektiv. Jeg har selv vært initiativtaker til et prosjekt med Nordisk ministerråd, med å se på, vet du ikke, en ting er Norge. Men nordiske landene, i hvert fall de skandinaviske landene, har så mye likheter, fellestrekk i forhold til måten vi kan drive på, er at vi kan lage disse nasjonale registrene på et nordisk nivå. Og der holder Nordisk ministerråd på med nå et fyrtårnsprosjekt og evaluere muligheten for det. Brønnøysund er i dialog da med deres søsterorganisasjoner i Danmark og i Sverige og i Finland, og Island, som henger seg med på, i forhold til å se på det mulighetsrommet. Og jeg mener det er det som er så unikt at vi fortsatt kan få til, men da må vi tenke skalering, forretningsutvikling, sånn at de norske aktørene som med i disse prosessene kan piggybacke større aktører til nå et internasjonalt marked. Og så må, i tillegg til da, Lars Monrad Krohn, og jeg må jo si, Lars, det at jeg fortsatt bekymret. I all hovedsak så foregår fortsatt skoleundervisningen når det gjelder teknologi på samme nivå tilbake igjen i 1984, når du kom med Tiki 100. Og det bekymringsfullt. Det skulle man ha tenkt på en helt annen måte. Takk. Morten? Kort til Lars Monrad Krohn. Ja, vi må se mer ut og hente mer, eller være åpne for å hente mer løsninger som kan benyttes i Norge, også utenfra. Og jeg tror, uten å starte en ny diskusjon, Mariana, at vi lager oss en forestilling om at vi så spesielle. Jeg forstår at lover, regler annerledes hos oss enn andre steder, men jeg tror samtidig at utgangspunktet i tenkningen kunne vært annerledes. Vi trenger ikke skrive all kode fra bånd. Det stilt et spørsmål som jeg tror jeg har unnlatt å svare på, det om det noen gode eksempler der ute som har fått det til bedre enn oss. Det ikke perfekt i Danmark heller,
men i dansk statsforvaltning så har det vært en større vilje til å ta noen sterke grep, ta noen beslutninger som du gjør obligatoriske og gjennomfører. Og jeg synes det verdt å diskutere uten at jeg konkluderer med eller gir råd om at det det du skal gjøre. Men det kan jo hende at digitaliseringspolitikken knyttet til Finansdepartementet, sånn som det i Danmark, er noe du skal tenke over i Norge også, fordi det Finansdepartementet i departementsfellesskapet som har den sterkeste driveren for å tenke kostnadskontroll, produktivitetsvekst og nedtak av ressurser. Så det kan hende at den koblingen hadde vært med på å forsterke trykket på digitalisering uten at jeg tar sjansen på å konkludere. Da, Marianne, får du siste innlegget, og du kan også kommentere. Hva tror du skjer med produktivitetskommisjonens rapport og alle de rådene og eksemplene som står i den når dere nå har levert? Det kan du svare på i avslutningen din. Ok, først. Ja, ja, ja til utlandet. Produktivitetskommisjonen sier at det viktigere for Norge som et lite land med adopsjon av løsninger fra det internasjonale markedet enn egen innovasjon. Det kommer ikke til å være noe tvil om at Norges suksess hviler i at vi fortsetter en internasjonal og åpen orientering og adopterer alt det vi kan av det som måtte være på et internasjonalt marked som kan fungere for oss. Så det bare ja, ja, ja på det. Ellers så har jeg bare lyst til også å si at Lånekassen er jo selvfølgelig har et monopol på i forhold til det regelverket vi har, men vi ikke slik at ikke vi utsatt for konkurranse. Vi blir målt på i saksbehandlingstid, servicegrad, hvordan vi når ut med informasjon, måles i innbyggerundersøkelsen, forresten vi kom på topp blant myndighetsorganene sist, i tilfredshet, bare for å nevne det. Så poenget at vi eksponerer oss selv, fordi at ja, vi har et eget regelverk, men det jo veldig mange enheter som driver med saksbehandling. Så ikke sant det der å være ute, selv om man har et eget regelverk, også se på hvordan også det kan forenkles hele tiden for å få dette så godt som mulig, både digitalt og ut mot innbyggerne. Faren er da selvfølgelig at det av og til kan ikke treffe akkurat, ikke sant, absolutt alle på den millimeterrettferdigheten, og så får du det eksempeltyranniet som kommer i avisen, og så kommer politikerne på banen, og så har vi det gående. Og da vil jeg egentlig avslutte med det som er så viktig, og som er på en måte også en beskjed her. Og det er ordet kreativ destruksjon, som filosofen Schumpeter kom med, jeg husker ikke om det var i 1912 eller et eller annet rundt der, som gikk på den dynamikken i privat sektor, at de som ikke har nok verdiskapning, de må forsvinne mot at de som har høy verdiskapning kommer til. Dette begrepet må inn i offentlig sektor. Aftenposten klarte ikke helt å bruke ordet kreativ destruksjon når de presenterte produktivitetskommisjonens rapport sist. De brukte følgende begrep, og det var nyskapende ødeleggelse. Og grunnen til at jeg sier dette her, og det går på styringsstrukturen. Styringsstrukturen i staten er på ville veier. Og den er på ville veier fra toppen, fra det politiske nivå og fra departementens nivå. Det er viltvoksende i detaljert styring nedover mot etatene. Dette her må vi få en slutt på. Det er en analyse her som viser for så vidt at man har hatt oppmerksomhet på dette her med å prøve å få ned styringsomfanget på høyt nivå, slik at man har mulighet til å kunne ta tak nedover. Men analysen viser dessverre at ja, man har fått ned noen av disse mer sånne generelle målene, men aktivitetsstyringen har økt de siste årene. Aktivitetsstyringen fra det overordnede nivået har økt. Forskningsrådet har 500 mål og krav og føringer fra departementene. Er det prioritering? Er det prioritering? Nei, det er jo ikke det. Så her er det også en klar beskjed opp mot det politiske systemet som også vil kunne skape mer dynamikk. Ta et oppgjør med dette styringssystemet og få nå plassert ansvar nedover og la de som har kompetanse få lov å drive frem prosessene og gi de fullmakter og stå hei på dette. Høres yes, var det noen politikere her? Ja. Jeg ser det siden her.